Solen skinner igjen i Bergen. Det er full barnehagedekning. Og når de små begynner på skolen, møter de landets beste skole. Bergen er en by i vekst. Det skapes jobber, og det har aldri blitt bygget mer. Monica Mæland har snudd underskudd til overskudd, og pessimisme til optimisme. Solen skinner igjen i Bergen. Godt valg.